P4 presenterer nå et intervju med Varg Vikernes, dømt for drap og kirkebranner. Vi gjør oppmerksom på at intervjuet inneholder påstander som kan virke opprørende. Når vi har valgt å bringe dette intervjuet, er det fordi vi tror det kan være nyttig å få et innblikk i hva som rører seg i sinnet til en ung mann, dømt for drap, men som likevel ikke viser anger. Gamle synder, programmet der du møter kjente personer med en kriminell fortid. Du møter vitnene, offrene, vennene, etterforskerne og andre involverte. Blant annet spør vi, hva gjorde de? Hvorfor ble de kriminelle? Og hva gjør de nå? Gamle synder, bare på P4. I dag, Varg Vikernes. Oslo, 10. august 1993. To ungdommer i 20-årene kjører fra Bergen for å avlegge Øystein Aarseth et besøk. Ungdommene ankommer Oslo, og den ene av dem drar opp i leiligheten hvor Aarseth ligger og sover. Han blir vekket, og en krangel starter. Krangelen utvikler seg til et basketak som ender med at Aarseth blir påført flere dødbringende knivstikk. Drapsmannen heter Varg Vikernes, også kjent under tilnavnet Greven. Vikernes er dømt for 3 kirkebranner, 1 dynamittyveri og overlagt drap. Straffen ble 21 års ubetinget fengsel, lovens strengeste straff. Dagens gjest i Gamle synder er Varg Greven Vikernes. Er du satanist? Nei. Drepte du med overlegg? Nei. Angrer du på det du har gjort? Nei. Kommer du til å angre? Nei. Misliker du de som vitnet mot deg? Jeg misliker all svakhet. Føler du deg urettferdig behandlet? Nei. Misliker du å sitte i fengsel? Ja, selvfølgelig. Er du en kynisk markedsfører? Nei. Hater du kristendommen? Ja. Tilbød du en person 5100 kroner for å være med på drapet av Øystein Aarseth? Nei. Liker du tilnavnet Greven? Nei. Kommer du til å drepe igjen? Det er umulig å vite. Varg Vikernes, hva er det du er dømt for? Jeg er dømt for overlagt drap og kirkebranner. Hvor mange kirkebranner er det du er dømt for? Jeg er, hva skal vi si, dømt for 4 ildspåsettelser, men... 3 kirkebranner, sånn i stor skala, kan man si. Det var så et dynamitt-tyveri, stemmer det? Ja, stemmer. Det er fra et sånn offentlig lager. Men du har hele tiden hevdet din uskyld når det gjelder kirkebrannene. Dette var Åsane kirke, Skjold kirke og Holmenkollen kapell. Hevder du fortsatt din uskyld? Ja, da, det stemmer. Og vi snakker om uskyld. Og skyld og domsspørsmålet, så er det jo, er jo dømt for disse tingene. Men det betyr jo ikke at jeg er skyldig for det. Hvorfor tror du du ble dømt for disse ildspåsettelsene da? Hvorfor? Ja, nei, det... Du kan jo ikke vente annet enn av en inkvisitorisk domstol. Men litt av bakgrunnen for at dette kom opp, det var vel et intervju du hadde med en Bergensavis, stemmer ikke det? Jo, det stemmer. Det er, kan du si, selvforskyldt kommet inn i det hele da, fordi jeg har snakket om det til en journalist. Og så har han gått rett til politiet da, så ble jeg siktet, og så ble jeg jo, først ble jeg jo bare løslatt da, for de fant ut, de hadde jo absolutt ingenting. Og så senere da, så har de... Ja, det hadde da kommet frem til at dette var liksom bevis nok allikevel det. Varg Vikernes avviser og har påtent noen av kirkebrannene han ble dømt for. Disse her som har vittnet mot meg, da, som er brukt som politiets såkalt troverdige vittner. For eksempel dette med Åsane kirke, da, det er jo dømt for... på grunn av en person som sa at han hadde vært med meg da. Han gjorde ingenting, jeg gjorde alt, og så brente jeg den kirken, og han var egentlig bare med og så på. Denne personen da er det folk kaller fiende. Jeg har banket han opp en gang, jeg har tatt 2 damer fra han tidligere, og jeg har fått han sparket fra et band
fra Immortal, det er jo ganske stort band nå da, og det var jo ikke det da. Så fikk han sparket, og så ble bandet stort, og det ble han selvfølgelig sur for. Og ja, vi har generelt hatt et veldig anspent forhold, drittslenging og sånn som det. Men når det gjelder Holmenkollen Kapell, så kom det fram under rettsforhandlingene at man mente at du hadde vært med og laget en brandbombe til den. Hva har du å si til det? Jeg har alibi for den dagen. Det som, det er jo litt sånn galgenhumor da, men det, jeg drepte jo faktisk alibiet mitt da. Denne bomben, det stemmer at jeg har laget en bombe, en radiostyrt bombe. Det stemmer, men om den ble brukt der oppe eller ikke, det har jeg ingen tro på. Den forsvant ikke nok, den bomben, men det har aldri vært noen snakk om at den ble brukt. Det er bare påstander. Det har aldri vært noen bevis for det. Det er en person som sier det, ingen andre. Så du er fast, står helt fast på at du har ikke hatt noen befatning med disse brandene? De har ingen som helst beviser, de har bare disse vittnene. Jeg kan jo fortsette med dette første vittnet jeg snakket om, denne på Åsane kirke. Han ble jo selv dømt i retten. Han ble dømt for mened i retten, fordi de trodde ikke på han. De trodde på han vittnet mot meg, og når det var han som skulle bli dømt, da trodde ikke de på han. Men dette sprengstofftyveriet, hva var motivet for det? Altså, jeg hva skal vi si, våpeninteressert og nasjonalist. Det har jeg alltid vært. Og jeg har alltid, hva skal vi si, sanket våpen som en sånn lite lager. Ja, altså jeg har alltid hatt våpen, alltid prøvd å skaffe våpen. Og det er jo, ok, det er ulovlig, men det har jo vært i den hensikten litt sånn, det nasjonalromantiske, skal vi si, sånn å forsvare fedrelandet sitt. Det var jo i den hensikt. Det er motivet for det. Vikernes benekter også at drapet på Øystein Aarseth var overlagt. Du ble dømt for overlagt drap, og retten mente å kunne bevise at det var vel planlagt. Hva har du å si til det? Den planen som kom til, hva skal vi si, ut i lyset der, det var jo en plan som to personer liksom sa. Det var det de hadde planlagt sammen med meg, påstod de. Og det, ok, det der skal, jeg trenger ikke å kommentere. Det har egentlig ingenting med saken å gjøre om den planen var virkelig eller ikke. For poenget er det at jeg reiste til Oslo, og jeg utførte ikke noen plan. Jeg reiste til Oslo, jeg kom i krangel med personen, han truet med å drepe meg, han angrep meg, og så drepte jeg han. Det er et forsettlig drap, det er ikke et overlagt drap. Og det er ganske stor forskjell. Men likevel så ble du da dømt for overlagt drap. Kan du fortelle hvorfor du besøkte den nå avdøde? Ja, han hadde jo konkrete planer. Det kom også klart frem i retten, at han skulle drepe meg. Han skulle skyte meg med sånn elektrosjokkpistol, sånn som vekterne har, for liksom å slå ut personer da. Skulle han binde meg, skulle han trakte meg ut i en skog, og skulle han torturere meg til døde. Det var det. Og det fikk jeg vite gjennom en god venn av han. Og det er jo selvfølgelig, det ble jeg provosert av. Og i stedet for å flykte, altså bli redd og flykte med halmen og beinet, ikke møtte jeg problemet, rett og slett. Jeg reiste rett ut av han og spurte hva i helvete er det du holder på med. Og så ble han livredd. Tenk deg, når du planlegger å drepe en person, så kommer han personen du skal drepe rett inn i stuen din. Da blir jo veldig mange, da vil du selvfølgelig bli redd. Og det ble han. Han ble så redd at han angrep meg, fordi han følte seg direkte truet. Derfor drepte jeg han. En av Øystein Aarseths kamerater sier at han ikke er i tvil om at drapet var planlagt. Først må jeg si at Øystein var en kjempeordnet kar. Han var veldig seriøs med ting han drev med, både butikken, selv om butikken et helvete, så var det en butikk som solgte bra, og alt dette startet han helt alene, og gjorde nesten alt selv. Og han var, ja, han var en kjempeordnet kar, og var veldig respektert overfor oss som kjente han selv, da. Og det er klart han hadde jo sine meninger da, så, som, kanskje, som ikke jeg så bak, men i hvert fall så, men det han mente og det han sa, det gikk han 100% inn i. Så som han gikk kledd og de meningene han hadde, så fulgte han levei sataniske vivel til punkt og prikke. Ja, jeg tror drapet var planlagt, og det viser seg alt sammen det. Så jeg dro rett fra Bergen til Oslo, og
gjorde drap og så dro de rett opp igjen og heiv kniven sånn ut i et vann oppe der og det viser seg selv at det planlagt. Der var det snakk om penger, det var snakk om forskjellige meninger og stort sett tror jeg ikke de tørte tryn på hverandre, det ser rett ut. Du har sagt at Årseth er død, jeg lever, jeg er stolt. Hva mente du med det? Ja, det har jeg ikke sagt. Jeg sa Årseth er død, jeg lever, ferdig med det. Og så fikk jeg, du har jo sorteret fra avisen, og det hører jeg jo veldig klart, og det har jo tendens til å ja, bli noe helt annet. Men altså, jeg sa, han er død, jeg lever, ferdig med det. Og så spurte denne her aktor da om jeg var stolt. Og da sa jeg at altså, stolt er jo ikke noe det var liksom veldig teit spørsmål. Stolt, jeg har liksom ikke tenkt på det. Men det, og så svarte jeg det. Hvis det ja, hvis du snakker om at altså jeg lever, han er død, det var jeg som vant slåsskampen. Det var, altså, sånn sett så er jeg stolt. Så jeg liksom, det var det jeg sa. Og så kom det da dette her greiene som du nå kom med avisene, som om ja, jeg er stolt. Det var ikke måte på. Varg Vikernes sier at grunnen til at kirkene brant var et fortvilet opprør mot kristendommen. Ja, jeg vil jo en gang til understreke at jeg sier meg uskyldig i dette her, men jeg vil gjerne, jeg kan si på vegne av hele greiene. Jeg vil ikke si på vegne av andre, men på vegne av det som skjedde i 92. For det var da, for å skulle si det som var rundt oss, det var da det begynte. Det ville falt meg mye mer naturlig å stille spørsmålet, hvorfor har ikke kirkene begynt å brenne 1000 år før? Det gjorde de for 1000 år siden, men gjerne etter kristendom kom, hvorfor har ikke de begynt å brenne for lenge siden? Vi er nordmenn. Vi er hedninger. Vi er født hedninger. Det eneste som, ja, uansett hvor kristen enkelte nordmenn er, eller tror de er, for det går ikke an å være kristen og være nordmenn samtidig. Uansett hvor kristen nordmenn tror de er, så er de hedninger. De har hedens blod. De er nordmenn, germanske mennesker. De har ingenting med jødedommen å gjøre. Ingenting med den jødisk-kristne misantropi å gjøre i det hele tatt. Så grunnen til at kirken begynner å brenne, det er jo kort sagt, hva skal vi si, ja, et desperat ønske om å bevare den norske kulturen. Og så kan du si at det er sånn et fortvilet ungdom som ser at kristendommen ødelegger hele Norge, hele folket, alt sammen. Norge ble kristnet med sverd. Da skal vi gjøre landet hedensk igjen med flammer og maskingevær. Dette uttalte Varg Vikernes i rettssalen. Ja, det stemmer. Til og med riktig sitert. Det er ganske sjelden avisene klarer det. Men. Ja, du kan si sånn at det kristendommen har gjort i Norge, det er å komme inn her, hugge hodet alle som ikke ville være kristen, og tvinge kristendommen på folk. Når de har gjort alle kristne, da plutselig sier de at ok, nå må vi slutte, nå er ikke det lov lenger. Altså, jeg sitter her i fengsel. For hadde det vært for 3-4 år siden, så hadde jeg vært brent på bålet. Og der hadde Nietzsche et ganske bra utsagn, nemlig at det er ikke deres medmenneskelighet, men avmakten i deres medmenneskelighet, så hindrer de å brenne oss andre på bålet. Og det er et veldig viktig poeng. For det at i dag, de kan umulig utrydde hedendommen, for det de dreper oss ikke. Og vi er dømt til å vinne, for vi dreper de. Varg Vikernes sier at han ikke er satanist, men derimot norsk hedning. Han sier også at alle nordmenn er Odins barn. Varg Vikernes, er du satanist? Nei, jeg er norsk. Hva mener du med det? Ja, altså, det burde jo egentlig være innlysende da, men hvis du ser litt på historien, hva er norskhet? Norskhet, det er styrke. Det er å være høy, ha blå øyne og blånt hår. Det er å være hedning. Det er å være stolt av det du selv står for. Det er å ikke vike. Det er å ikke være ydmyk. Det er kort sagt hedendom. Det er norskhet. Det er ingenting som er norsk enn nettopp hedendom. Du har brukt et bilde ved å si at du er Odins sønn. Hva mener du med det? Ja, altså, alle nordmenn er Odins sønner og døtre, rett nok. Og det er jo, altså, det er jo ikke noe mer enn det da.
Det var det jeg sa også da. Alle nordmenn er Odins sønner. Vi stammer fra Saming, Odin og hele gjengen der. Der stammer vi fra, og dermed er vi Odins sønner. Du har kalt deg for antikristen, antijødisk, hedensk, nasjonalistisk og nazistisk. Jeg bruker ikke ordet nazistisk, jeg bruker nasjonalsosialistisk. Nazistisk, det er sånn kjeldsord på nasjonalsosialisme, som er oppfunnet jøder, for liksom å hakke ned på denne nasjonalsosialismen. Jeg vil ikke si antikristen, det er pro-norsk, og som et resultat av å være pro-norsk, så må du nødvendigvis hakke ned på kristendommen. For kristendommen, den er så antinorsk som det går an å bli. Kristendommen er ydmykelse. Det er forgudelse av jøder, altså det er opphøyelse av jødene. Det står i Bibelen at jødene er Guds utvalgte folk. Jødene har rett til å slakte og fordrive alle andre folk, inkludert våres folk. Det er rasisme mot rett og slett. Altså, rasisme mot våres folk, det er våres statsreligion. Det er sinnssykt. Dermed er antikristen, for jeg er ute etter å bevare det som vi har. Hvor har du fått disse tankene og ideene fra? Ja, altså, hvor jeg har fått disse tankene, det, jeg vet ikke, det faller meg helt naturlig. Jeg er ikke oppvokst i noe sånn nasjonalsosialistisk miljø, eller noe sånn spesielt. Det har ikke vært noen utlendinger, spesielt utlendinger rundt meg heller. Det pleier vanligvis å utvikle rasisme. Men jeg har ikke vært omgått med noe sånt, så det har rett og slett utviklet seg gjennom årene. Så det er en litt selvsuggestiv utvikling, rett og slett. Jeg vil tenke sånn. Jeg vil utvikle meg. Jeg ser opp på det norske. Og når jeg ser hva er norsk, så ser jeg, dette er norsk, ok. Da må jeg utvikle meg i retningen. Så jeg kan godt sagt si at Norge har vært med inspirasjon til dette. Rettsreporter Mikael Grundspang i Verdensgang sier at han aldri har opplevd maken til arroganse i en norsk rettssal. Jeg må jo si det at når man står overfor en mann som er tiltalt for drap og for å ha satt fyr på diverse kirker, og som står overfor dommeren og simpelthen skryter av sin ondskap, så blir man jo temmelig forferdet. Han sa om drap at jeg er stolt av det. Jeg overlevde. Jeg var den sterkeste. Han sa om kirkebrann at hans største ønske var at det skulle bli satt fyr på en kirke som var fullsatt av mennesker. Han sa Norge ble kristet med sverd. Nå skal vi ta landet tilbake med flammer og maskingevær. Dette står altså en tiltalt i en så alvorlig sak og sier det rett opp i ansiktet på juryen og dommeren. Det var som han ikke trodde sine egne ører. Jeg har jo sett alvorligere kriminalsaker hvor det har gått flere liv og verdier tapt enn dette, men jeg har aldri sett en sånn studie i ondskap og hat som dette. Det var helt forferdende. Sånn populært sagt så vil man jo si at en som kan gjøre og si noe sånt, han må jo være sinnssyk. Men han var ikke det. De sakkyndige sa at han hadde ingen virkelighetsforvrengninger. Men han var umoden og hadde svekkede sjelsevner, som det heter. Altså en svagt utviklet moral. Hvis jeg skulle spekulere litt privat over hva som kunne være motivet for dette, hva som kunne være en forklaring, så var altså dette et satanistmiljø, hvor Vigernes, Greven og andre kjempet om å ha ledelsen. Og når man altså gjerne vil lede en sånn organisasjon, og liksom valgfleske består i å være mest mulig ond, hvor man altså sier, se på meg, så grusom jeg er. Jeg hater alt, jeg hater kristendommen, jeg hater kirken, jeg vil gjerne utslette. Når man går sånn i måned etter måned, og kanskje år etter år, og sier dette, så må man til slutt gjøre noe med det. Man må liksom oppfylle den ondskap man har beskrevet om seg selv. Det kunne jeg tenke meg å være en av de tingene som kan forklare dette. Mange mener at du har opptrådt uhyre arrogant, og du vek ikke en tomme i rettssaken. Jeg kan jo i utgangspunktet si at beskjedenhet, det er en kristen verdi. Det er jo greit nok, også å være beskjeden, å være underdanig, ydmyk, falsk. Alt dette er kristent, jødisk kristent. Og de som kjenner mytologien og heltedikten og sånn, de vet jo, altså, var vikingene arrogant? Ja.
Var de stolt? Ja. Vek de en tomme? Nei. Det er sånn nordmann skal være. Det ikke, jeg føler ikke meg som en sånn og jeg mye bedre enn nordmann. Altså, det er sånn, det er norskhet. Det rett og slett. Og det er jeg stolt av. Grunnen til at jeg har, hva skal vi si, opptrådd arrogant, det er arrogant, det er helt klart. Jeg har alltid vært arrogant. Ok, om det er negativt eller om det er positivt, det får noen folk tolke akkurat som du vil. Men, ja, jeg ser på historien, ser på hvordan var mine forfedre. Jeg har noen å være stolt av, og det er mine forfedre. Jeg er stolt av mine forfedre. Hemningsløst stolt av mine forfedre. Og jeg ser absolutt grunn til å videreføre den styrken, den mentaliteten de hadde, som noe norsk, som noe, hva skal vi si, som noe fargerikt i en ellers grå verden. Varg Vikernes sier at han ikke angrer på det han har gjort. Derimot angrer han på at han ikke drepte han som var med ham til Oslo drapsnatten. Jeg angrer på noe jeg ikke har gjort. Jeg angrer på at jeg ikke drepte han som var med meg til Oslo. For det hadde jeg drept han, så hadde jeg ikke blitt dømt for det da. Han sto og preket så mye piss i den rettssaken. Og han dreit seg selv loddret ut. Han fikk 8 år for ikke å ha gjort noe som helst. Og det er ganske sinnssykt. Og det skal jeg si, jeg angrer på at jeg ikke drepte han også. Det skal man si. Tror du noensinne kommer til å angre? Hva skal jeg angre på? Skal jeg angre på at jeg bevarte livet? Jeg angrer, altså. Der kan du si, det der, jeg har fått det spørsmålet før. Det er typisk sånn kristen måte, sånn, anger. Hvorfor skal du angre? Jeg er ikke så dum at jeg gjør noe i utgangspunktet som jeg vil angre på. Og det er jo selvfølgelig helt fjern for kristne folk, for de er jo dum, kort sagt. Og det er jo kristendommen som gjør de dum. Altså, å angre, det er svakhet. Det betyr at du har gjort noe du ikke kan stå for. Jeg har aldri i hele mitt liv gjort noe jeg ikke kan stå for. Aldri. Det jeg har gjort, altså, jeg har latt være å gjøre ting jeg gjerne ville gjort, men jeg har aldri gjort noe jeg ikke kan stå for. Eller det, blant annet, jeg lot være å drepe han. Det angrer jeg på. Det var, jeg, rett og slett, jeg var snill som sparte livet hans. Og det tappte jeg på. Så min erfaring er at du skal ikke være snill. Du skal drepe dem. Det vinner du på. Varg Vikernes sier at det er et svakhetstegn at samfunnet dømte ham til 21 års fengsel. Du ble dømt til lovens strengeste straff. 21 års fengsel, altså livstid. Og kommer ikke til å slippe ut før du har passert 30 år. Hvordan føles det å vite det? Ja, altså, det er jo ikke noe å går ikke noe til å tenke på det, at, og synes synd på meg selv. Altså. Det er jo ikke noe synes synd på meg. Det er jo ikke noe. Okay, jeg ser på rett og slett som det er et svakhetstegn fra systemet. Når de er nødt til å straffe en person med 21 års fengsel, fordi han er så sterk. Nå sier jeg det, det er jo sikkert det irriterer mange, men det driter jeg. De straffer meg med 21 år fordi de er redd. Det er det de sier. Og bare det komplimentet ved at hele forbannet kristne Norge er redd, det er verdt det, 21 år. De kan bare, jeg kan sitte her og kose meg i mitt eget selskap i 21 år, eller i 12 år som du må sitte da. Og bare ved å og kose meg hele tiden, for jeg vet at de er redd. Kristne kyllingene er redd. Har du tenkt på hva du skal gjøre når du slipper ut? Jeg har jo tenkt på det selvfølgelig. Men det er ikke noe sånn jeg går interessert i å meddele hele verden. Og da sier vi takk for at Varg Vikernes ville stille opp i Gamle synder. Neste uke til samme tid får du møte Bjørn Frende Ek, mannen som sto bak det kjente Håkon Jarl-drapet. Gamle synder, bare på P4.